Velkommen til et nytt program. Jeg heter Håkon Sengsrud og leder her på Israelkanalen. Også i dag så har jeg med meg Gordon Tobiasen, som med i organisasjonen Ord og Israel. Velkommen tilbake igjen til Israelkanalen, Gordon. Takk for det. Jeg tenkte i dette programmet skal vi snakke om litt aktuelle ting når det gjelder Israel. Og det som har skjedd nå er jo at det har vært et valg igjen nylig i Israel. Og fortsatt så er det ikke noen avklaring om hvem som skal bli statsminister. Netanyahu har fått i oppdrag, og første oppdraget, om å kunne etablere en regjering. Men han har fortsatt ikke framlagt en plan for å gjennomføre dette her. Hva er dine tanker om det? Du vet, Israel er jo en veldig spesiell situasjon. Fire valg på to år. Og hvert valg koster jo enorme summer å gjennomføre. Det de nå opplever, det er jo en tragedie. Fire valg, og enda ikke noe tydelig avklaring når det gjelder regjeringssituasjonen. Så hadde den blå siden, eller høyresiden, samlet seg, så hadde de jo hatt muligheter sammen med noen av de ortodoxe. Men de mangler noen representanter, for det at høyresiden klarer ikke å bli enig. Så jeg ser det i det store som vi nå opplever med den spente situasjonen som i Midtøsten, så Israel i en veldig vanskelig situasjon som i dag styres av et forretningsministerium. Det gjør jo at det er noen få som må ta veldig viktige beslutninger. Og Netanyahu, han må jo liksom ha i hånd med i mange avgjørelser, så Israel hadde ikke noe enkelt. Nei, for den forrige regjeringen har jo sittet i cirka et år. Ja. Og det var et samarbeid mellom Likud med Netanyahu og Blåhvitt med Benny Gantz. Ja. Og Benny Gantz, han har jo da på en måte splittet egentlig Blåhvitt ved at han da gikk inn og støttet Netanyahu. Mm. Og i situasjonen som har månedene som fulgte, så dalte jo bare han nedover på meningsmålingene. Ja. Og ved juletider så fikk vi liksom en regjeringskrise, da, for da stemte jo ikke han lenger med regjeringen som han var en del av. Nei. Og gikk ut, og da ble det nyvalg igjen. Ja. Du nevnte høyresiden, som er, altså Benny Gantz og Blåhvitt er jo i sentrum, definerer seg jo der. Mm. Mens du nevnte høyresiden som er splittet, og da har vi jo altså Yamina som er med Bennett, som også har gått ut ifra Likud. Mm. Og så har du det siste avhoppet, er jo han Gideon Saar med det nye partiet Nytt Håp. Mm. Kan det på en måte være et symptom på at det er noe feil med Likud? Altså jeg vet mange har jo vært negativ til Netanyahu blant annet. Altså han står i en rettsak beskyldt for korrupsjon og så videre. Tror du at dette her har noen sammenheng? Ja, det tror jeg. Jeg tror det er mye, sånn som det var med Trump, mye anklager. Og de vil gjerne ha han bort. Men når det gjelder Netanyahu, så har det jo vist seg igjen og igjen at mange av de som har vært offiserer i IDF, når de hopper av oss og går inn i politikken, så kan du si, her har de vært med på kriger, de har vært med å forsvare landet, men når de kommer inn i politikken, så blir de ettergivende og er villige til å gi opp land for fred. Der har Netanyahu vært ganske tydelig og stått egentlig som en påle. Men du vet, Israel er jo et merkelig land. Nå, ved dette valget, var det 39 partier som stilte opp, og det var 13 som kom inn. Og så er det viktig å være klar over, fra staten Israel ble gjenopprettet i 1948, så var det var sosialistene som styrte med Arbeiderpartiet i spissen. Og så når vi kom da ut på slutten av 70-, begynnelsen av 80-tallet, så begynte høyresiden å komme. Og du kan si, i dag er det jo egentlig høyresiden som dominerer i Israel. Og
når det gjelder da Netanyahu, så er det klart, han er jo den lengst sittende. Hvis du regner at han har sittet nå over 12 år, og til sammen 15 år har han hatt regjeringsmakt da. Mm. Men når det gjelder hans posisjon, når han var utenriksminister, gjorde han en fremragende jobb. Når han var finansminister, gjorde han en fremragende jobb. Som statsminister og mye av det han har stått for, har han gjort en fremragende jobb, fordi han har god kommunikasjon både mot Russland, Putin, mot Kina, mot India. Han har bygd veldig sterke relasjoner, også i forbindelse med disse Abraham-avtalene. Men når det gjelder Netanyahu, så er det klart at det er mye misunnelse ute og går. Og når det gjelder disse gavene det snakker om han har mottatt, så er det jo, ja, hvis du tenker på araberverden, de ler jo av det. Mm. Men Israel er et demokrati. Og Israel er sånn et levende demokrati at de har til og med et arabisk parti hvor de har lovfestet dette arabiske partiet. Israel skal bort. Hvilket land ville ha akseptert å ha hatt et politisk parti innenfor Stortinget som sier vi skal jobbe for at dette landet skal oppløses og opphøre? Men så demokratisk er Israel. Og det er dette som verden ikke til fulle skjønner. Men det presset som Israel står i, jeg synes han sa det veldig, veldig godt, en messiansk jøde, han er pastor, så sa han det, jeg beundrer vår statsminister. Han står i et press når det gjelder EU imot oss, FN imot oss. Vi har 21 arabiske land omkring oss. Alle har på sin agenda. Israel skal bort. Og midt i dette presset så står vår statsminister rakrygget. Hvordan klarer han det, sa han? Jeg vet det. Vi er mange som ber for han. Ja, det tror jeg også, at det er mange som ber for Netanyahu. Og også i den kristne verden her, ja, i Vesten, så er det jo veldig mange som ber for Netanyahu, ja, og Israel. Men tilbake, det er klart, Israel er jo sånn et levende demokrati, at det har jo vist seg igjen og igjen, at der er likhet for loven. Og vi kjenner jo tidligere president som ble avsatt for det, det var umoral inne i bildet. Olmert, som var statsminister, fikk jo fengsel på grunn av Holy Land og det som skjedde der. Og så Israel tar tak i mye av dette. Mm. Altså, jeg har vært inne hos på Beit Hanasi, altså presidentboligen til Reuven Rivlin da. Mm. I hagen der så står det jo liksom statuer av samtlige presidenter, og også han som måtte sone i fengsel. Ja. Og historien hans står der, så dette her er ikke noe som de skyver under, nei, matta eller skal, nei, hjemme på noe vis, for at det er ubehagelig, uten at det står der. Just det. Så det er en offentlig sak, for å si det sånn da. Ja, og det, som et levende demokrati så spiller de med åpenhet. Mm. De skjuler ikke noe. Og det er jo det du ser. Israel har stått der som en buffer mot den muslimske verden siden staten ble gjenopprettet. Og hadde ikke jeg vært en kristen, og hadde hatt lite bibelkunnskap, allikevel jeg ville ha støttet Israel på grunn av det er det eneste demokratiet med 21 muslimske stater omkring seg. Mm. Bare det burde jo få folk til å åpne øynene. Disse Abrahamsavtalene som kom til stand under president Trump i USA har jo også satt sitt preg på, selvsagt på Israel, men også internt i Israel, og da tenker jeg på den palestinske befolkningen. Mm. For nå har vi altså et parti på den arabiske siden som er villig til å styre med Likud, altså med Netanyahu. Mm. Hva tenker du om akkurat den delen der? For ofte så har jo disse arabiske partiene, de er anti-Israel, men er det et skifte vi ser? Ja, vi ser absolutt et skifte, for du vet, når det gjelder Emiratene, som har jo pøst på milliard av dollar til palestinaraberne. Når de inngikk
fredsavtale med Israel. Og den lille staten Bahrain følte med. Og så Sudan, og så Marokko. Så er det klart, det har gjort at du har palestinaraberne, de raste. Men de fikk beskjed at de hadde opplevd, de hadde fått mer enn nok. De vil ikke ha fred med Israel. Det viser dere igjen og igjen. Og nå har jo disse fire landene, arabiske landene, tydelig sagt ifra. Palestina-araberne har hatt muligheter, men de har forkastet dem igjen og igjen. Og vi ser de er ikke interessert i fred med Israel. Og det er klart det som har skjedd at i forbindelse med Israels nyttårsfeiring og så videre, hvordan disse fire arabiske landene har tatt del i denne feiringen. Det er jo helt, helt spesielt. Og så er det jo snakk om hva er det vi kan forvente videre, fordi at det var jo snakk om at Netanyahu gikk jo til valg på at vi skal anerkjenne Judea, Samaria og Jordandalen. Dette er israelsk. Og så frafalt han det når denne Abraham-avtalen kom på bordet. Så det er liksom satt på vent. Og det er mange ting å si om kring dette som bare dagen og tiden foran vil vise. Men Israel er inne i en utrolig turbulent og vanskelig tid. Ja, for sånn som det ser ut, altså, i går så var det vel en nyhet at Bennett har sagt at han vil lande på Netanyahus side. Mm. Og det vil si det samme som at Netanyahu og Likuds blokk da har 59 seter i Knesset, og de behøver to til, altså 61 for å få en majoritet. Så fortsatt så er jo saken uløst, ja. Kan man si. Hadde Nytt Håp vendt om og stemt med høyreblokka, som de er naturlig tilhører, så hadde jo saken vært løst. Ja. Men vi har altså det arabiske partiet Ram, da, med Mansour Abbas, som kan risikere å komme på vippen. Mm. Men der ryker kanskje litt av konstellasjonen til Netanyahu også, for at det er folk i hans konstellasjon som definitivt ikke vil akseptere en arabisk medvirkning i regjeringen. Ja, det stemmer det, og du kan si dette er jo en hestehandel. Så der gjøres jo i dag veldig mye bønn og forbønn at de skal finne en vei ut av dette, for hvis de, du kan si venstresiden, er jo like ille stilt og skulle få til noe. Og hvis de igjen skal ut i det femte valget, så vil jo det være virkelig en tragedie. Og nå kom jo Netanyahu veldig godt ut av det i forhold til mandatfordelingen, også denne gangen, med over 30 representanter. Så det er jo det største partiet. Men jeg opplever at alt det vi nå ser, det er et kaos i dag innad politisk, og så har du det kaoset som de står i når det gjelder utad. Og midt i dette så er det jo vi har den nye presidentadministrasjonen i Amerika som også står på sidelinjen. Og de prøver nå å følge det gamle sporet til Obama, og det gjør at Israel skjønner at Amerika kan de ikke stole på. Nå må de stole på seg selv. Så hva utfallet til fulle skal bli, det vet vi ikke. Men når det gjelder den arabiske liga, så består jo den av 22 stater. Og de er jo veldig tydelige og velsigne disse Abraham-avtalene, som er jo helt spesielt. For når vi går tilbake og tenker på Sudan, dette møtet i Khartoum i Sudan, da var det jo disse tre neiene som kom fram. Nei til fred med Israel, nei til å forhandle med Israel, nei til sameksistens med Israel.
Og så i fjor så ble det ja til å forhandle med Israel, ja til, til fred med Israel, ja til sameksistens med Israel. Så det er mye som skjer, og jeg tror noe av dette er det som vi kan komme til å oppleve. Er det flere lander som går inn på den Abraham-avtalen, og så senker de skuldrene? Eller er det noe som kan komme nå i forhold til Iran, for situasjonen mellom Iran og Israel er jo veldig spent, som vi jo kan jo snakke litt mer om. Ja, det er veldig spennende det som skjer der. Sånn. Og jeg bare tenkte på dette her med oppfølgingen til disse her Abrahamsavtalene. Netanyahu har jo lekket ut da, at det, skal, det er flere avtaler som er på gang, og han var på vei til Saudi-Arabia blant annet, og så skjedde det noen ting, så han fikk ikke flydd. Men for meg så virker det som at disse arabiske landene som da er, frykter da en sterk, et sterkt Iran, ikke lenger ser på USA som en partner, uten at de ser heller til Israel, som de vet de vil få støtte av mot Iran. Ja, og så er det jo det at Israel er jo også en atommakt. Iran er jo kommet veldig langt i dette med anriking av uran. Og den Biden-administrasjonen som er i dag i Amerika, den fremstår meget svak, meget vaklende. De har nå inngått veldige kompromisser med palestinaraberne. Stor støtte, som også vår utenriksminister og statsminister velsigner veldig, at de liksom nå backer opp palestinaraberne. Dette var jo Trump veldig tydelig på, og vil ha det til forhandlingsbordet. Det som nå skjer er det at Abraham-avtalene kom nok i gang akkurat på grunn av frykt for Iran og atomarsenal som de nå holder på og er kommet veldig langt med. Så du vet, både Saudi-Arabia som ligger rett over, Emiratene som ligger rett over, Bahrain som ligger rett over, de ser jo på Iran som en veldig utfordring. Og de er klare over at dette kan ikke vi stå alene og kjempe mot. Og da vet de at Israel er vår redning. Og det gjør jo at Israel nå ser helt bort ifra fra Amerika. For Biden-administrasjonen, de driver jo nå med forhandlinger med Iran. Men situasjonen er den at som en av reporterne på Israel TV sa her for noen dager siden, Russland med Putin rister på hodet i dag av Amerika og den svake ledelsen. Iran gjør akkurat sånn som de vil og tar ingen hensyn til Amerika. Kina overkjører Amerika og er i ferd med å overta verdens herredømme og verdensmakten som Amerika har hatt. Og så ser vi Kina der nede i Sør-Kina-havet, hvordan Kina nå presser Taiwan. Dette hadde de aldri tørt når Trump hadde makten. Men en helt ny situasjon. Og når jeg ser på verdenssituasjonen i dag utifra det profetiske ord, så skjønner vi er inne i de siste dagers tid. Og det kan du si, hvis vi også ser på dette med viruset som vi har hatt nå siste året. Verden som spenner. Hva er det dette viruset har lært oss? Jo, jeg får jo daglig mange henvendelser. Skal vi ta vaksinen? Er dette dyrets merke? Og jeg sier, ta vaksinen. Dyrets merke har det ingenting å gjøre med. Men det siste året, det har lært oss tre viktige ting. For det første, så ser vi at dette viruset, det er verden som spenner. Og vi har hatt mange virus opp igjennom, men dette er verden som spenner. Vi ser noe som er mye verre enn covid-19, og det heter frykt. Og frykt, den binder. Og vi ser mange kristne grepen av frykt, mange ikke-kristne grepen av frykt. Og Bibelen sier, frykt ikke. Det andre som vi ser er det at
I løpet av de siste årene så ser vi det pengeløse samfunnet mer tvunget seg fram. Og så ser vi det tredje, en mye større kontroll og overvåking. Alt dette er brikker som vil ukrystallisere seg, for dette har med veien å gjøre, som vi ser bare kommer til å øke. Mm. Så når antikrist står frem, så vil han si, de skal ha mitt merke og mitt nummer. Men alt legges i dag til rette. Så verdensbildet, Håkon, er utrolig spennende. Jeg er helt enig med deg. Det er veldig mye som skjer, og det er veldig spennende om man ser det i et endetidsperspektiv. I forhold til Iran og Israel så har det jo vært en krig i lang, lang tid. Mm. Den har ikke utspilt seg i Israel, men den har skjedd i første rekke inne i Syria, hvor israelerne gang på gang går inn og bomber og ødelegger alle Irans forsøk da, på å bygge opp sine styrker der. Sånn. Mm. Russland er også til stede i Syria. Ja. Og det kan tyde liksom på at de på en måte står og, litt imot hverandre, men stemmer det? Ja, så med Netanyahu, som har så god forbindelse med Putin, det betyr veldig mye. Men den konstellasjonen som er Tyrkia, er tungt inn i Syria. Iran er tungt inn i Syria. Og Russland er tungt inn i Syria. Og jeg har sagt det de siste året, vi opplever en helt spesiell situasjon i Syria, som vi aldri før har hatt, og det er det at Russland har en veltrimmet hær og et veldig våpenarsenal og utrustning i Syria. Bare tenk der oppe i nord i Syria, den store russiske flåtebasen som de har. Alt dette gjør at når jeg snakker for et kort år siden når vi var nede i Israel, eller halvandet år siden blir det nå, og snakket med militærpersonell og spurte hvordan ser dere på situasjonen? Jo, vi bare vet at kommer en krig, sa de. Det er vi forberedt på. Og så spurte du kristne, altså troende offiserer i det israelske forsvaret. De henviste til Esekiel 38. Og så spurte messianske pastor både i Haifa, nei, Tel Aviv, og oppe i Tiberias. Alle var samstemte. Les Esekiel 39, sa de. Og så var det jo veldig spesielt i fjor sommer. Da sto det fram mange rabbinere i Jerusalem, og de fikk spørsmål om situasjonen som de så i Syria. Og de var enstemmige. Les Esekiel 38, sa de. Og Esekiel 38, det er også refereret til den her såkalte Gog-Magog-krigen. Ja. Og når de da sier dette og ser på Tyrkia, og de ser på Russland, og de ser på Iran, det komplottet som i dag i Syria, det skal bitte lite til for at dette blir tatt mange skritt videre. Men Israel er jo i toppberedskap når det gjelder nord, og følger veldig, veldig godt med. Så Israel er vel forberedt på hva som kan skje. Og du kan si Russland er jo ikke noe rik land, men Russland har rustet noe enormt opp militært. Og det som skjedde i 2014 når Russland tok Krimhalvøya, så var jo det et område som Russland ga til Ukraina. Men Russland hadde jo flåtebase der, Ukraina hadde flåtebase der. Men at de fikk ta den store Krimhalvøya, det er ganske stort område, og har annektert det. Og så hadde det vært en pågående strid når de siste 5-6 årene på grensen mellom Russland og Ukraina. Og det er jo også i ferd med å eskalere. Så ja, de regner med at det kan komme en krig nå i løpet av slutten av denne og begynnelsen av mai når det gjelder Russland og Ukraina. Ja, det er veldig mye sabelrasling der borte. Ja, det er det. Det er det. Nei, altså i Donetsk-området da, i Øst-Ukraina, så ja, står det jo veldig oppmarsjering av russiske styrker som ja, har økt de siste
dagene eller ukene. Mm. Man får sett masse videoer av konvoier med våpen som går i en retning alle sammen. Jeg bare tenkte på, det er en rabbi som sa det for en del år tilbake. Altså, når du hører at Russland har inntatt Krim, skal du vite at tiden til Messias har startet. Og når Russland har nådd Konstantinopel, skal du ta på deg sabbatsklærne og ikke ta de av, for da kan Messias komme når som helst. Ja, tenkte jeg. Nå står jo ikke Russland i Konstantinopel, da, men dette her vi tyder jo på at det kan være et endetidstegn. Ja, jeg tror det er et veldig endetidstegn. Jeg tror det. Og det er jo, når du leser profeten Jesaja, så sier han, det skal skje hastig i den siste tid. Og det er jo det vi ser, ting omskiftes så veldig fort i dag. Men de konstellasjonene som vi nå opplever i Midtøsten, de bør være med og vekke oss for at vi forstår det Peter sier i 2. Peter kapittel 1. Dess fastere har vi det profetiske ord som vi gjør vel i å jakte på. Så jeg tror ikke vi har levd i så høy profetiske tider som det vi står foran nå. Og alt dette skyldes jo at det er en åndskamp som foregår. Og det ble jo sagt, Jesus fikk tre spørsmål, og det ene var, hva skal være tegnet på de kommer? Mm. Og da svarte Jesus seg til at de ikke fører det jeg vil. Og noe av det veldige presset vi ser i dag fra den islamske verden. Så når jeg kjørte oppover her i dag og satt og hørte på NRK Nyheter på radioen, så ble jeg nesten veldig forundret over den store info som de gav til muslimene og ramadan som begynte i går. Helt utrolig. Og de nesten herliggjorde denne med ramadan og fasten som de nå er inne i. Så tenkte jeg, vi har jo også en fasteperiode i Norge, og ingenting blir nevnt i nyhetene, men hva muslimene fikk nå av oppmerksomhet, alt dette også, vi kommer til å se det presset mellom Isak og Ismail. Vi ser dette, den åndskampen som utspiller seg. Da sier Bibelen, løft blikket på løsningens dag. Det nærmer seg. Amen, sier jeg til deg. Da er det bare til å si Maranata. Kom, Herre Jesus, kom. Ja. Og så gjelder det for oss å være rede. Amen. Tusen takk, Gordon, for denne stunden vi hadde sammen. Gud velsigne deg videre i arbeidet du gjør. Takk for det. Til dere seere vil jeg si tusen takk for at dere har fulgt oss gjennom programmet, og på gjensyn igjen neste uke. Tusen takk for nå.